Yo, hei, halla. Velkommen til en helt ny video på min kanal. Og I dag så det endelig noe jeg har hatt lyst til å gjøre veldig lenge. Og jeg har endelig funnet en god løsning på hvordan jeg kan gjøre det. Det nemlig Foot Champs Highlights. Heldigvis så fikk jeg en god helg I helgen. Det får dere se på gameplayet som kommer I bakgrunnen her snart. Før det så må jeg bare si tusen takk for støtten I det siste. Igjen, sier jeg sikkert mye takk, men det veldig appreciated. Så det ikke noe live-com, fordi det vanskelig for meg å få til dessverre. Så jeg sitter her og kommer til å kommentere over. Jeg har fått noen spørsmål, noen sånn FIFA-spørsmål som jeg kan svare på inn I videoen her. Så med det så kan vi egentlig bare sette I gang. Klink gjerne igjen en like hvis du ikke har gjort det nå. Det hadde jeg satt veldig stor pris på. Og gjerne abonner også hvis du ikke har gjort det. Så vi on the road til 10,000 abonneringsknapper som grå da. Men ja, du helt rå ass, for å se. Men vi skal sette I gang her. Så, vi starter jo da på 15-0. Det var, jeg spilte de 15 første uten å filme, fordi det hadde vært veldig mye hvis jeg skulle vist 30 matcher. Så jeg valgte å ta de 15 siste, fordi det det som mest underholdende. Vi går inn I vår 16. Kamp her. Skårer tidlig, helt rått. Finter litt, styrer litt, og vi setter den med Bruno. Laget mitt kan dere få se på slutten av videoen. Ellers så det også ute på TikTok, laget mitt. Link ikke I beskrivelsen til TikTok ennå. Kanskje jeg skal prøve å huske å lage til linken til TikTok I beskrivelsen. Men jeg heter I hvert fall @efvoll på TikTok, og der det en TikTok av laget mitt. Så hvis vi inn der og følger, så det bare å gjøre det. Jeg legger ut TikTok når jeg kjeder meg, og synes det litt artig med TikTok, så why not, you know? Det endte med å bli litt tøff match, egentlig, den kampen her. Han reduserte jo til at det ble 3-2, og så skårte jeg igjen, så skårer han igjen. Og jeg hadde noen kamper denne helgen som var veldig ufortjent, kanskje, at jeg vant. Jeg skal ikke lyve på det. Jeg hadde veldig flaks denne helgen her. Men det var deilig å få enda en Elite 1, så apropos det, et spørsmål fra en av dere altså hvor mange, eller hva min beste rekord på det FIFA her. Og det like mye som jeg fikk denne helgen her, nemlig 28-2. Det andre gang jeg får 28. Jeg har veldig lyst til å få 30 en gang I løpet av FIFA, og det skal jeg jobbe veldig hardt for å få til. For som mange av dere kanskje vet, eller ikke vet, så spiller jeg altså for Stabæk fotball I E-serien, altså FIFA-spiller da, for Stabæk, sammen med mine gode kompiser Prins Høyden, Andreas Høyden og Stian Myhre by Hopeful. Mange av dere vet sikkert hvem de for de skikkelig på jobb når det gjelder å streame på Twitch. Så hvis dere ikke har sjekket det, så det bare å kjøre på, ass. They are my brothers, you know. Apropos det, så var det en som spurte om hvem den beste I FIFA I Stabæk og det har jeg ikke lyst til å svare på, fordi vi bygger oss hverandre opp, vi hjelper hverandre. De to teammatesa mine veldig på å streame, på streaming-grinden. Streamer veldig mye. Jeg kanskje litt mer sånn som jobber litt med å bli best. Jeg har ikke noen mål som å bli best I FIFA I verden. Ikke ta meg på veldig seriøst der. Men jeg har veldig lyst til å gjøre det bra I E-serien. Jeg har veldig lyst til å bli en av de beste I Norge I FIFA. Så jeg jobber for å bli det. Nå har jeg hatt eksamener og sånn. Når dere ser den videoen her, så har jeg hatt min siste eksamen, så nå det ferie. Da kan vi begynne å grinde på Road to Glory igjen, noe jeg gleder meg til å sette I gang. For den har havnet litt bakpå. Jeg har vært på kontoen der I det siste. Spilte litt Rivals. Kjøpte meg et nytt lag. Så forhåpentligvis så får vi spilt noen Weekend League til helga på den. Og da kommer jeg til å streame det på Twitch. Jeg har veldig lyst til å få en fast rytme på når jeg gjør ting. Så nå har jeg begynt med mandagsstreaming på YouTube. Det har gått veldig fint. Tusen takk til alle som ser på de. Så det helt rått, rett og slett. Som dere ser her da,
så må jeg bare si det at jeg har et veldig dyrt lag. Og R9 Ronaldo, altså den ikonen, han så god. Fordi at hvis du kan bli dominert en match, men så kommer han og bare skårer for deg. Så han har vært så viktig for meg denne helga. Litt sånn når det gjelder taktikker og sånn, så har jeg spilt mest 4-4-2 denne helga. Egentlig bare 4-4-2 når jeg tenker meg om. Se det målet der da. Litt kjipt å slippe inn det på slutten der, men vi vant kampen, og det er jo det som teller. Dere må være litt greie med meg på post-commentary, fordi jeg har ikke gjort det mye. Så nå går vi altså inn i en kamp hvor vi 20-0. 10 seire unna 30. Og vi møter en som en god, god FIFA-spiller. Jeg vet hvem den fyren her er. Og han en Elite 1 pluss-spiller. Så han er veldig god, og jeg visste at det kom til å bli vanskelig, for jeg har sett det navnet før. Og han går opp i ledelsen 2-1 etter 30 minutter, og jeg visste ikke helt hvor jeg skulle gjøre av meg. Holdt jeg på å si. Men jeg vil si at det mentale i FIFA så viktig, og jeg har jobbet hardt for å bli sterk mentalt når det gjelder FIFA. Jeg blir ikke sur lenger. Noen ganger så blir jeg jo sur da. Sånn som noen av dere kanskje har sett det serien når jeg slipper inn Panenka straff mot Hamkam og slipper inn i 90 pluss 2 mot Joggi. Det var liksom ikke helt optimalt da. Men så vi 20-1, taper altså den kampen. Det var første tapet denne helga. Vi går 20-1, og etter det så går vi faktisk på en skikkelig winning streak igjen. I første kampen her nå så kommer dere til å se også en tøff match. Så jeg var litt nervøs da på den her, men jeg mener jeg fortjente å vinne. Som dere så der, så Kyle Walker aner jeg ikke hva dreier med. Han bare ble felt av keeperen min eller noe. Så ser dere der Nilas finta. Shoutout Lasse Nilsen. For en finte. Du bare ballroller, så skuper du motsatt vei. Det funker så fett. Så ble det straffekonk. Og det ble en veldig intens straffekonk, for den varte litt for lenge. Etter hva jeg liker. Så jeg skårte første, han skårer første. Jeg så at den grønntimeren, så jeg ble litt sånn, ok, han vet kanskje hvordan han tar straffer. Jeg har veldig flaks der, tar han litt i siden, sånn at keeperen ikke klarer å ta han. Han fortsetter altså, klinker ned i venstre hjørne, igjen. Og det 2-2 i straffer. Jeg skyter samme sted, litt grann til høyre. Han slenger seg venstre, så da hadde det gått inn uansett. Så skyter han altså litt sånn som meg, bare til venstre, litt til venstre, så keeperen ikke klarer å ta han. Så velger jeg grønnen helt ned i hjørnet, helt fantastisk straffe. Så straffekunk jeg egentlig ikke så god på, vil jeg si. Jeg har øvd litt på det, men det ikke noe sånn. Jeg taper også en del straffekunker i Viking League, det må jeg bare si. Det må jeg bare ærlig innrømme. Smile. Så skyter jeg midten, jeg har skårt på 5 av 5. Og nå det den avgjørende straffen, og nervene tok over foran, tror jeg, fordi han skjøyt altså utenfor. Så vi ender opp med å vinne den kampen på straffekonk. Som dere ser statsa, jeg vil mene å si at jeg fortjente å vinne den kampen, men jeg klarte selvfølgelig ikke å score sjansene mine. Så vi 21-1, går inn i game her om å bygge oss oppover. Jeg hadde sterkt håp om å få 29. Han skårer altså først. Jeg utligner med noe klabb og babb med R9, men han klarer å få et finesseskudd i lengste, helt rått. Jeg vet egentlig ikke helt hva jeg skal snakke om i sånn commentary her. For dere ser jo hva som skjer på skjermen, så jeg snakker jo egentlig bare om det som skjer på skjermen akkurat nå. Men det jo også rått iblant, det ikke det? Så vi fortsetter med Mané. Boom! Nydelig skuddfinte inn, utligner til 2-2. Så vi 77. minutt, og så lager jeg en straffe. Og jeg må bare si at der tenkte jeg at der kom tap nummer 2. Men, is i blodårene, som my man Tobias Testa ville sagt her, så redde jeg altså straffen. Jeg så på hodet til Ronaldo der at den skulle skyte til høyre, så jeg slang meg til høyre, og det var riktig. Så skårer jeg faktisk et nydelig skudd med Ronaldo i 83. minutt, som gjorde at vi vant den kampen. Så det var veldig viktig. Den kampen, må jeg bare si, jeg hadde veldig flaks. Jeg ble overkjørt, men jeg klarte å vinne.
Så vi 22-1, vi går inn i vår 24. match, og vi møter en profesjonell spiller fra AIK i Sverige. Jeg klarer å score først i 61. minutt, før jeg scorer 2-0 i 75. der, og jeg tror jeg vinner den kampen 2-0. En veldig tøff match, den også ser dere på statsa, jeg ble overkjørt, men jeg klarte å score sjansene mine, og det er viktig å score sjansene sine. Så jeg gikk også ut av den ubeseira. Helt nydelig. Så det en som spør om min favorittspiller på det spillet her. Og nå har jeg prøvd mye gode spillere. Det mange spillere jeg ikke har prøvd, men jeg må jo si R9 Ronaldo den beste jeg har prøvd på det spillet her. Hvis du tenker vanlig gullkort, så vil jeg si at det Neymar eller Cristiano Ronaldo. Mange synes kanskje Cristiano Ronaldo litt sånn tung og litt sånn stiff og sånn. Men han så god på duellspillet og skyte og 5-star skills. Og det helt nydelig. Så vi fortsetter å vinne, og vi vinner, og vi vinner, og vi vinner. 24-1 i vår 26. kamp. Hvor jeg slipper inn der en nydelig bridge fra han. Ikke noe å si på det målet. Veldig fint mål fra han, egentlig. Men vi klarer å reise oss, holdt jeg på å si. Litt flaks der med R9, men det sånn R9 gjør. Bare klabber og babber seg forbi, og så det mål, liksom. Så ja. Det også en som spør om hvem den beste spilleren jeg har packa i år her. Og det... Hei, hvis dere ser rewards-videoene, forresten så synes jeg de veldig klasse. Jeg føler vi har en god tone med Chris og Joggi som med i videoene, og dere virker til å like det. Fordi vi tuller, og vi feiker ikke noe foran kamera, da. Vi sånn, vi kødder, og vi har det morsomt sammen, rett og slett. Bare at vi filmer det. Og jeg synes det veldig, veldig morsomt å filme, og jeg synes det veldig, veldig gøy å redigere det. Og veldig, veldig gøy å se responsen på det, for dere virker til å like det. Så det kommer jeg til å fortsette med, bortsett fra at Chris og Joggi klarte ikke å spille Viken League Gjerdia. Så det blir kanskje bare meg i rewards-videoen som kommer, men... Tilbake til det temaet, da. Den beste spilleren av packa, må jeg nok si, Inform Werner. Hvis du ikke regner med Icon Pack, som jeg fikk Sambrotta i, som jeg veldig fornøyd med, for han så god, da. Jeg så glad jeg fikk han, faktisk. Her går vi altså inn i vår 28. kamp, 26-1. Og han her velger altså i bort en seier, som gjør at vi får 27, og da må jeg bare si takk for en nydelig, hyggelig gjort, ass. Veldig hyggelig, får en seier der, så det vil si at vi 27-1. Før vi går inn i vår 29. kamp, og da møter vi en god spiller, en veldig god spiller. Ikke hørte man før, det må jeg bare si, men jeg måtte slite i den kampen her. Og han putter altså på en corner med Drogba. Jeg må bare si det at jeg må lære meg å forsvare meg på corneret, for jeg slipper inn to cornere som spilles kort denne kampen. Nå spoiler jeg kanskje, men sånn det bare, ass. Jeg skårer en header med R9. Før det så skårte jeg et skudd med R9. Han helt magisk. Så her slipper jeg inn enda en corner. Jeg skårer faktisk også en del av korte cornere, men jeg må lære meg å forsvare dem også. Hvis jeg skal. Her har jeg ekstremt flaks, det må jeg bare si. At den går over der, det er bare flaks, rett og slett. Men hvis man skal få gode resultater i virkeligheten, så det viktig å ha litt flaks. Og det hadde jeg heldigvis den helga. Nå har jeg jo fått Elite 1 5 ganger på rad. Så det begynner jo å bli ganske mange Elite 1 nå. Og jeg må jo bare si at jeg liker det. Og det gøy å se at jeg klarer å få det konsistent. Det liker jeg. Så vi 28-1. Kampen om 29 går vi inn i. Og vi møter et veldig basic meta-lag. Hvis du lurer på hva meta betyr, så det altså most effective tactics, eller noe sånt. Det betyr egentlig bare hvilke spillere som best. På godt norsk. Så får han en straffe med en gang. Han velger altså å skyte den på midten. Og det verste var at i den situasjonen så bestemte jeg meg siste liten for å hoppe.
Jeg hadde tenkt å stå i midten, men jeg bestemte meg sist i lite. Og det er aldri lurt. Du må alltid bare gå for det du har bestemt deg for å gå for, ellers så føler jeg det går dårlig. Så vi utligner. Han skårer et veldig sykt skudd med Bruno, som bare går igjennom Mandesar, virker det som. Og den kampen her, må jeg bare si at jeg tappte kampen, men jeg fortjente å vinne i mine øyne. Jeg blir taklet der på overtid når jeg har en veldig god sjanse. Det er jo veldig kynisk av han, men det funker jo. Fordi det er siste minutt, så du tar jo heller et gult kort enn et mål imot, ikke sant? Det er jo bare sånn det er, så klarer ikke jeg å gjøre noe mer enn det. Dessverre, så jeg taper 2-1. Begge tapene kommer med ett mål. Taper begge kampene med ett mål, så det kunne jo selvfølgelig snudd og gått andre vei i min favør. Men jeg hadde kamper denne helga hvor som jeg vant, som jeg ikke fortjente å vinne, men jeg tappte denne her, som jeg mener selv at jeg fortjente å vinne. Så som dere ser det her da, så er det altså 28-2. Og jeg må si at jeg er veldig fornøyd med å få min andre 28. Jeg har 3 27 og 2 28 nå. Så nå handler det bare om for meg å komme meg opp på 29 og 30. Og forhåpentligvis klare å skaffe topp 200 rewards til dere. Fordi at denne helga så fristet det ikke å spille Viking, men jeg er så glad i de rewards-videoene at jeg må. Jeg klarer ikke å ikke spille Viking. Jeg må for å få rewards. Men ja, da har ikke jeg noe mer å si. Hvis dere likte sånne her type video, så må dere bare klinke igjen en like. Gjerne kommentere hva dere fikk i Viking League. Om dere har noe, eller om dere lurer på noe, så er det bare å sende melding på Instagram og Discord og sånn som vanlig. Så med det, så klinker du gjerne igjen en like, ja. Hvis du likte denne type videoen, så hadde jeg blitt veldig glad. Og abonner hvis du ikke har gjort det, så snakkes vi faktisk i neste video. Tjalabais.